always nice to have someone you can trust to turn to. That's why Ford are working together with their dealers on new programs of training, service, and care to keep you on the road. Ford, it may be your car, but it's still our baby. Og velkommen til lokalsendingen. I kveld skal vi blant annet innom disse sakene. Enda en gang blir det gjort forsøk på å drive alkoholfritt diskotek i sentrum av Stavanger. Oljeselskap vil være med på å løse en farlig trafikkfelle på Sunde. Pensjonistpartiet for Brødres. De vil legge bak seg alle stridigheter og samles til et forsonende møte. Alkoholdebatten har pågått for fullt denne uken, og vi har fått en av de mest engasjerte med oss her i studio. Etter flere mislykkede forsøk starter Tore Valleland enda et alkoholfritt diskotektilbud i sentrum av Stavanger. Denne gangen har han fått med seg kommunen på prosjektet. Ja, det er mye utredninger som går rundt i byen og sjangle og fotle og... Vi trenger å ha det inn på et alkoholfritt diskotek. Midt blant byens skjenkesteder skal det nye alkoholfrie diskoteket ligge. Cinema er et tilbud som skal trekke ungdom under 18 år inn fra gata og rusen. Etter flere mislykkede forsøk på å etablere tilsvarende virksomheter, støtter Stavanger kommune prosjektet med 200 000 kroner. Dette tilbudet kommer jo til å ligge midt i sentrum. Betyr det at dere går vekk fra satsingen på bydelene? Nei, vi ville aldri anbefalt dette tilbudet hvis det innebar det. Så det ideelle er altså å beholde ungdommene i bydelene? Ja, for så vidt så ville kanskje det vært det ideelle, men vi erkjenner at veldig mange unge nedover i alderstrenene søker til sentrum uansett. Det er det i og for seg en del positivt forbundet med. Men det som er poenget for oss er at når de nå en gang gjør det, så skal de få et godt tilbud mens de er i sentrum. Yo! Diskoteket kommer jo til å ligge midt i lysløypa. Frykter du ikke det problemet? Jeg tror nok ikke det ligger så utrolig midt i lysløypa. Det ligger nok gjerne litt i en liten bakevje. Det er klart det, altså ungdommen vil til sentrum, og da må vi liksom holde oss i sentrum. Jo, jeg synes det er greit med det nye diskotektilbudet, men jeg synes ikke at det burde være i byen. Hvorfor ikke det? Jeg synes det at ungdommen burde komme seg ut, litt vekk fra byen. Det er bra med et alkoholfritt miljø. Jo, for da får du en plass å gå uten å føle at du må drikke, og du slipper å bruke så mye penger på alkohol. Ja, det er fint. No problem. Det er positivt, for når, sånn som det er i dag, så er det jo ikke noe tilbud til de som er under 18 år. Da. Nei, men det er jo masse sånne ungdommer og sånt som sikkert har lyst på et alkoholfritt sted, og jeg synes det er på tiden for noe skikkelig, da, i tilfelle. For de som har vært nå, det er jo så mye tull og sånt med de. Jo, nå er det veldig vanskelig å finne et sted i Stavanger sentrum, hvor du er helt skjerma for de tingene der. Så lite sentrum har vi, at det vil være veldig vanskelig å finne et sånt sted. Hvorfor gjør du egentlig dette her? Det er på grunn av at jeg synes det er veldig gøy, og så føler jeg, spesielt siden jeg har drevet før, at jeg har et visst ansvar overfor ungdommen. Gjerne. Jeg synes det er for mye drikking blant ungdommen med at de kommer for. De kommer inn på eldre diskoteker litt for fort. Kverneland-konsernet hadde et dårlig år i fjor. Regnskapet for 1991 viser et underskudd på 40 millioner kroner. Året før hadde Kverneland et overskudd på 7 millioner. 30 millioner av fjorårets underskudd er avskrivninger i forbindelse med avviklingen av Kverneland sin virksomhet i Danmark. Denne produksjonen er nå flyttet til Klepp. Og Kverneland-konsernet regner imidlertid med at driften i år skal gi overskudd. I går fortalte vi om Stavanger kommune som vil sikre skoleveiene, men som nesten ikke har penger til å få gjort dette. I dag har vi vært en tur og sett på en av de farligste. Og at vi nå kan gå inn for den saken som har fått velgerne med oss på. Ja, da sier vi takk til dere her fra studio.
tilbake til studio. Takk til deg, Gry Espedal. Og vi kan legge til at leder for Pensjonistpartiet på landsbasis, Konrad B. Knudsen, i dag sa til TV Vest at han er villig til å stille på et forsoningsmøte i partiet. Knudsen håper likevel at gruppen som ikke har godtatt hans formannskapsverv tidligere, stiller på et realistisk grunnlag. Det vil si at de godtar vedtak gjort på valgmøtet i Kristiansand. Også AUF i Rogaland støtter kravet fra AUF i Akershus om at regjeringen bør gå av. Det er på tide med radikal nytenkning, sier AUF-lederen i Rogaland, Brynhild Skogerbø, til TV Vest. Det er ventet at kravet om regjeringens avgang vil bli et sentralt tema på AUF sitt årsmøte i slutten av neste måned. De første oljearbeiderne har gått sammen om å starte en egen oljepionerklubb. Det er først og fremst det kameratslige samholdet de ønsker å finne tilbake til. Ocean Traveller var den første oljeriggen på norsk sokkel, og arbeidsdagen varte i 12 timer for de første 70 norske oljemenn. Da tar vi neste sak forløpig. Den siste uken har alkoholdebatten toppet seg i Stavanger. Hver gang debatten blusser opp, blir stemningen blant de involverte skummende høy. Vi har fått besøk i studio av en av de som skummer høyest. Alkoholdebatten den raser nok en gang i Stavanger, eller skulle hun si, den har vel rast hele veien så lenge byen har ligget her. Nå er det et høydepunkt her i Valstad. Ja, det kan du trygt si, fordi det er jo med alkohol, som med været og med fotball, alle har en mening. Ja, du har i hvert fall sterke meninger. Du sa at politikerne ikke har peiling på alkohol. Det var ikke et så veldig overveid utsagn, var det det? Nei, det var for å gå ganske kraftig ut, og med det kan jeg ta det på to måter da. Den ene er det at jeg tror at de selvfølgelig har vet mye om alkoholpolitikk. Men jeg tror ikke de vet så forferdelig mye om hva som skjer ute på utestedene. Men du har peiling på alkohol, eller har du peiling på å selge det bare? Nei, jeg tror jeg har ganske god peiling på alkohol, og hvordan det virker på folk, og hvordan utskjenking virker. Jeg har tross alt vært innom den bransjen nå i 20 år. Ja, hvordan skal det fungere da? Sånn som det gjør nå. Ja, så når de sier at du ikke får selge alkohol etter midnatt, så begynner du å hyle høyt. Ja, og det er jo forferdelig mange måter å se dette her på. Den viktigste grunnen for meg at det går så hardt ut nå, er det at jeg synes det er for billigt at de slipper unna med å innskrenke en åpningstid i 2 timer, når det virkelig er så store problemer som det er med alkohol. Jo, men er du avhengig av å selge alkohol de 2 timene der ekstra? Ja, faktisk så er vi det. Sånn som opplegget er nå. Du kan tenke deg selv hvis du starter en bedrift, du investerer... Ja, alvor, tror du den noen gang tar slutt, du? Helt nei, slutt. Jeg tror ikke han gjør det, altså. Jeg tror han kommer til å gå og gå og gå og gå. For å avslutte med det jeg sa, det som er været og med fotball, alle har en mening. Vi er veldig lei for at vi fikk litt problemer med innslaget om oljepionerene. Men nå skal vi få møte Ocean Traveller og de første norske oljemenn.
Arkivbildene var her opptak av Super 8-film, tatt av Magnus Oftedal, en av de første oljepionerene. Og etter denne hektiske sendingen skal vi over til været. Og i morgen blir det litt mildere, vi får regn langs kysten og snø i fjellet. Og med dette sier vi takk for oss her i lokalsendingen, og ønsker dere en fredelig helg. Avbestilt timen hos frisørdamen fredag var kvart over ett, var permanent, og så var det striping. Og du har vel husket på å feste skiene skikkelig sist, var det krise. De raste av midt i Sinsenkrysset, ingen tygge med i bilen. Ja, men da husker dere at jeg ringer dere når vi kommer hjem, og så må dere love å ta inn posten, for det er veldig viktig. Jeg venter et brev fra Amerika, og så får dere av det. Avbestille timen min hos frisørdamen. Det er fredag kvart over ett, og det er permanent, og så er det striping. Jeg håper inderlig at du har husket å... Ja, og så ringer vi når vi kommer frem. Unger, ikke tygge med bilen. Men altså, hvis vi ringer, så bare si det at jeg kommer hjem neste uke, og da kan vi ha det møte i klubben som vi hadde avtalt sist, ikke sant? Bare si det hvis hun ringer. Ja, nei. Er det ikke rart hvordan vi kan gå forbi et sted, gang på gang, uten egentlig å legge merke til det? Sånn er det kanskje med deg også, og denne butikken, City på Skagen. Men her bør du ta deg en tur innom, for dette er spesialbutikken i husholdningsutstyr og vinleggingsartikler. I underetasjen finner du alt det du har brukt tid og krefter på å lete etter i butikk etter butikk. Visste du forresten at City er eneste forhandler av sodastrim brusmaskin her i Stavanger? Så hvis du er lei av å drasse frem og tilbake på flasker og kasser, så har jeg et godt tips. Nå er Sodastrim på tilbud. Gå rett til City på Skagen.